Hei Sigurd Eskeland, Sigurd Andreas Eskeland, ja. Tidligere president, men man vel alltid president? Jeg vet ikke, man alltid man president I hjertet, ja. Kanskje? Jeg vet ikke. Og kanskje du president I hjertet til alle norske pokerelskere? Det ville vært veldig hyggelig hvis det var sant da, I hvert fall. Vi sier at det sant. Alle norske pokerelskere og pokerspillere og entusiaster. Sigurd Eskeland, du vår president I våre hjerter. Takk. Hvordan går det I Eike? Det går greit. Vi er litt over startstegn. Jeg tror litt over. Jeg har ikke faktisk ikke telt, men tårnet ser ok ut. Ja, ok. Så veldig hyggelig bord, mange gode spillere og hyggelige spillere. Og, ja, men veldig tidlig uansett. Det litt sånn, jeg merker at det litt sånn stemninger rundt sånne mixed games-bord. Litt roligere, litt mer jovial. Det litt mindre stressende, for det ikke så lett å gå blakk. Du kan, det for det mye limitspill, og det mye sånn begrensninger på, du kan ikke... Det tar lengre tid å gå blakk, så da litt, da mitt stressnivå lavere. Ja. Her måtte jeg høyne, for ja. At det her et S. Og ja. S det beste kortet I poker vanligvis. I dette spillet også? I de fleste spill, også I dette spillet. For dette fixed limit stud. Nå blir han veldig redd der borte, for han ser S. Det hadde ikke han tenkt på at jeg kunne ha S her, eller han kikket ikke til venstre. Så nå han usikker på hva han skal gjøre. Han reiser tilbake, den sniken. Oi, oi, oi. Har du lite? Har du masse bakgrunn? Men Tor Arne, du jo ikke med I denne hånda. Nei. Og, men du fortsatt med. Ja da. Gikk det bedre I headsupen I går enn det har gått I 8 game så langt I dag? Absolutt, men fortsatt mye rom for spill. Det masse rom for spill. Ja. Du enig med Sigurd at 8 game veldig artig? Absolutt. Artigeste spillet av det. Er det de forskjellige spillene, eller er det noen sånne enkeltspill du synes ekstra stas å få lov til å spille? 3-4 som like bedre enn andre, men... Du skal ikke si det høyt, eller? Nei, nei. Nei, det hemmelig. Ja. Men headsupen I går, kvartfinale, du klar for semifinale på tirsdag? Yes. Det blir stas. Veldig. Spennende. Eller egentlig klar for en finale på... Ja, nei, han klaska jo ut Torstein Iversen I går. Det jo ikke en dårlig pokerspiller. Christian god, han. Absolutt. Men du bedre? Jeg vet ikke, Men hvem det som, du har presidenten I alles hjerter til høyre for deg, du har kjent folk rundt bordet her, sitter rett over en alltid evig ung Ørjan Skomo. Hvem det som sluggeren rundt bordet her? Selvfølgelig Ørjan, det. Alltid Marius. Det Marius? Ja, jeg ser jo her at jeg har litt å lære. For jeg skjønte jo ikke en dritt av hvorfor du kastet den, men det greit. Ja, altså, 8 game, veldig, det sånn stille og rolig, men også veldig fascinerende. Og fortsatt mange timer igjen av late-track.